Edvard Reis, da er Tony Ordinas i gang på feltet dagen før Lillestrøm-kampen. Hva er du som kjenner han kanskje best av samtlige ut på der? Hvordan er han som trener? Nei, jeg liker Tony veldig godt. Han er en veldig fotballfaglig dyktig trener. Kan mye, har også en holdt på lenge. Ja, som sagt, kan mye, kommer fra Spania, som liker å spille tiki-taka, som satt på at det blir tiki-taka i Stabæk også. Man kjenner jo Stabæk-systemet ganske bra, og er godt kjent med spillerne fra før, så jeg tror det blir bra. Og så er han jo lærer av virke. Hvor viktig er det for en gruppe det å skulle innprente de ideene han har? Nei, altså det er viktig å ha en god pedagogisk tilnærming til når man skal prøve å formidle et budskap, da. Jeg synes det var bra. Han presenterte sine tanker og ideer og litt om hvordan han ser på fotball. Og så har vi gått gjennom litt på banen her. Så jeg vil si en meget bra start på Tony. Mye stopp i spillet. Han forklarte sine ideer veldig nøye for dere spillere. Hvordan kommer vi til å se ut uten å avsløre for mye? Ja, jeg håper vi kommer som med mye energi og at vi er... Han vil at vi skal være aggressive, og det håper jeg at vi kommer til å være i morgen, og at vi gjør en god kamp mot Fula. Tony har vært lærer tidligere. Hva tror du at den bakgrunnen, hvordan tror du den kan spille inn her, med tanke på den gruppen av spillere vi har her i Stabæk nå? Ja, det tror jeg kommer veldig godt med. Vi er jo en gjeng unge gutter. Hvis du tar bort meg og hvis du tar bort meg, så å være lærer, det tror jeg er en ålreit bakgrunn å ha.